Gjennom livet vil de fleste av oss ha behov for helsehjelp. Du møter for eksempel sykepleiere, leger og fysioterapeuter. Disse dyktige fagfolkene jobber i mange ulike virksomheter. For at du skal få best mulig behandling, må helsepersonellet ofte samarbeide på tvers av disse virksomhetene, og enkelt kunne dele nødvendig informasjon. Dessverre er dette utfordrende i dag, og du kan oppleve at du må fortelle sykehistorien din om og om igjen. Derfor startet vi arbeidet med akson, oppkalt etter den delen av nervecellen som leder signaler. Akson skal gi oss én felles kommunal pasientjournal og løsninger som knytter Helse-Norge bedre sammen. Målet er at helsepersonell skal ha oppdatert informasjon når de trenger det, så du får en bedre og tryggere behandling.